klokka litt over 8. Jeg har nettopp kommet til Pia. Fordi jeg har levert Mikkel i barnehagen, og nå skal jeg være hos Pia frem til vi skal på undernedsettelsen til farmor. Det 12:00, så da skal jeg og Pia bare være litt sammen frem til det. Så ja, vi har vært oppe siden 6:15 i dag. Så kjenner jeg at jeg har vært litt tidlig oppe, men er ikke så trøtt som jeg trodde jeg kom til å være. Så det jo greit. Så ja, da det bare å gå inn til Pia, håpe hun våken. Jeg vet jeg kommer da, så jeg regner kanskje med at hun våken. Hvis ikke så har jeg nøkkel, så kan jeg snike meg inn. Nå lagde jeg nettopp en greie her. Men det Monster, Zero Sugar, og så det den fra Lewis Hamilton. God morgen. Guro har kommet. I dag så det unnedsettelse for farmor, så Guro skal være her frem til det, sånn at vi kan dra til det sammen. Jeg skal gå og ta meg en dusj, fikse opp i det greiene her litt. Og så tror jeg faktisk jeg kommer til å ta på meg det samme i dag som jeg hadde på meg på lørdagen. For det antrekket var jeg veldig, veldig fornøyd med. Jeg likte den genseren ned i buksa, litt sånn som, altså jeg pleier jo egentlig ikke å ha det. Men det, jeg likte det på akkurat det. Så vi skal spise litt frokost når jeg ferdig i dusjen. Og så har jeg på følelsen at vi snakket om noe i går som vi skulle gjøre, men det tror jeg ikke vi gjorde. Jeg tror det bare surrer. Så ja, da går jeg i dusjen. Skal egentlig filme noe, men det kan hende det ikke går. For Guro har nødt til å sitte og sette på en TikTok, så det har gått massivt utover alt her. Går det greit? Ja. Ok. Ja. Jeg hadde bare lyst til å smake på de der Flaming Hot Cheetos-greiene. Guro hadde tydeligvis smakt de her før, men vi fikk dem jo på lørdagen av Asbjørn og Andrea. Men så står de litt sånn i stil til genseren, da vet du. Ja. Du vet, klærne skal alltid matche maten. Og det lukta sterkt, da. Ser sånn ut. Jeg har vel smakt Cheetos hos deg og Petter en gang. Ja. Men de var ikke sånn sterke. Veldig god, da. Mm-hmm. Den var ikke så harde som jeg trodde de skulle være. Men de er sterke, da. Denne. De var veldig gode. Det var de. Men de var også sterke. Selvfølgelig, nå som jeg har spist sterke nudler, så kan jeg jo måle alt i sterke nudlestyrke. Og så sterke er de ikke. Jeg må huske å skifte genser, da. Ja. Men de er sterke nok. Hatt meg det samme som lørdagen, som jeg sa. Den svarte buksa mi fra Kapal. Var det ikke det jeg sa han var fra? Det er enten det eller Lindex, men jeg er ganske sikker på at det er Kapal. Og genseren er fra Kapal, men han er kjøpt for 2 år siden. Jeg fikk den faktisk i gave av mamma. Men som jeg sa på lørdagen, jeg synes det antrekket her faktisk var veldig, veldig fint. Pluss at jeg vet ikke hvorfor akkurat med den gensen her, men her er jeg veldig komfortabel med å ha den nedi buksa. Vi fant en av isnyhetene, som dere ikke ser i det hele tatt. Den her, og den minner oss litt om en is som vi spiste i Sverige. Hva heter den? Jeg tror ikke jeg skjønner navnet. Jeg bare vet at den handler om drysse. Ja, vi må prøve å riste av det som har falt. ASMR. Det lukta jordbæris helt hit. Han er jo utrolig stilig, da. Jeg sensurerer Guro med is. Jeg tenker at Guro har noe imot det. Det var veldig god. Men den minner meg veldig om barndommen.
Ja, hva er det jeg minner? Den smaken her, Gud, hva er det den minner om? Barndommen? Nei, det er noe annet. Ok, jeg vet ikke. Kanskje bare jordbæris. Den var veldig god da. Mhm. Den anbefales. Mhm. 8 av 10. Ja. Hvorfor er vi plutselig opp i 10? Jeg vet ikke. For at vi kan gi den en 8. Til middag i dag så har jeg tenkt å ha sånn omstekt omelett, eller omelett jeg har stekt i ovnen til middag, mens det her var ikke en komplett setning. Til middag i dag så skal jeg ha omelett stekt i ovnen. Det ble mer riktig. Men så kom jeg på det at jeg kan jo like godt lage nå, og så kan jeg ha litt grann annet til lunsj også. Så jeg har tatt fram litt diverse grønnsaker, jeg har litt sopp her. Det er litt babyspinat, og så har jeg også noe igjen av en sånn kalkunskinketing som jeg tenkte jeg skulle putte opp i. Og så steke den i den formen her. Så det jeg egentlig bare må gjøre nå er at jeg har heller ikke tatt fram egg. Du vet, er det en ting vi ikke trenger til omelett, så er det egg da. Ja da. Ikke spør meg hvorfor jeg plutselig kutta av paprikaen når den lå den veien, men ja, ja, forandring tyder. Da har jeg lagd ferdig eggblandingen. Det er 6 egg, melk, salt, pepper og hvitløkspulver. Så jeg kuttet av grønnsakene. Jeg tok av skallet på squashen bare for at det var litt sånn stygt. Og så har jeg også delt opp 3 skiver med ost og resten av den kyllingpåleggspakka, fordi at det fant jeg ut at det kunne jeg like godt bruke det opp i omeletten. Jeg hadde egentlig tenkt å ha revet gulrot oppi her også, men det glemte jeg, så det får bli neste gang. Men jeg har satt på ovnen på 200 grader, og han må nok stå inne i hvert fall 30-40 minutter. Men så er lunsjen min klar. Jeg er hjemme igjen og har skiftet tilbake i denne genseren. Petter driver nå og pakker bilen, fordi han med litt kort varsel har blitt kalt ut til øvelse med militæret, så han skal være borte i hele morgen, og så skal han sove der til onsdag, og så vet vi ikke om han kommer hjem på onsdag, eller om han var borte helt, han er på en måte ferdig med øvelsen. Han er ferdig med øvelsen den 15. Så det kan være at han drar i morgen, og så ikke kommer hjem før den 15. igjen. Det vet vi ikke. Det får han mest sannsynligvis beskjed om i morgen, så vi får se. Men han driver nå i hvert fall og pakker sammen alle militære tingene sine, og skal pakke bilen, så det er klart til i morgen. Og jeg sitter og ser på YouTube-videoer. Jeg har fått satt inn omeletten i stekeovnen, og nå tenkte jeg at jeg skulle bruke tiden som den bruker i stekeovnen til å redigere en video. Jeg er ikke sikkert jeg rekker å redigere videoen helt ferdig, men jeg kan i hvert fall begynne, for det er den videoen som skal ut på fredag. Og så, mens jeg spiser lunsj, så tenkte jeg at jeg skulle lese boka mi, for nå har jeg ikke veldig mye igjen, så jeg håper at jeg skal få lese ferdig den i dag. Og så må jeg bare klare å velge hvilken bok jeg har lyst til å begynne å lese etter det. Men på fredag så kommer det en hva vi har i veska video. Så den jeg tenkte jeg skulle redigere nå. Og det er ikke sånn, det er ikke den mest kompliserte type video å redigere akkurat det, så jeg tror det skal gå veldig greit, og kanskje, hvis jeg er litt effektiv, at jeg kan rekke å gjøre det til omeletten er ferdig. Lunsjen er ferdig. Jeg rakk ikke helt å bli ferdig, men det er ikke så mye igjen heller. Så jeg får fortsette å redigere mens jeg spiser, så får jeg heller lese i boka min når jeg er ferdig med videoen. Og her er lunsjen og middagen min. Han sto inne i 35 minutter. Men jeg skal skjære opp litt agurk og ha ved siden av, tenkte jeg. Enkel og grei middag i dag, så vi går for pasta, kjøttdeig og pastasaus. Så ikke så veldig mye sånn hokus pokus jeg skal gjøre. Jeg skal bare steke kjøttdeig, koke pasta og varme opp sausen, så er vi egentlig klare. Jeg lurer på om jeg skal kutte opp en løk, og så ha oppi litt ekstra løk i pastasausen bare. Eller steke den sammen med kjøttdeigen. For liksom å lage noe utenom. Da har jeg lest ferdig boka. Den var
veldig, veldig fin. Ikke, altså, som sagt, før jeg begynte å lese den, så forventet jeg noe helt annet. Men jeg likte det at det var delt opp i fire... Det var jo fire forskjellige historier samtidig, som de knyttet seg jo sammen. Men det her var en veldig, veldig fin bok. Kan absolutt anbefales. Andrea har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Nå sier jeg takk for i dag. Mikkel har feber, så han skal ikke i barnehagen i morgen. Forhåpentligvis er det bare en sånn liten greie. Han er fortsatt i fin form, men han har feber, så da holder vi den selvfølgelig hjemme. Så hvis formen hans er like grei som i dag, så... tror jeg skal satse på å ta meg litt ut i morgen og sånn, så han får litt frisk luft i hodet sitt og sånne ting som bare er fint når man er syk. Selvfølgelig så ser jeg han form og sånne ting, selvfølgelig. Petter skal ha gåret til klokka 9, eller han skal være på øvelsen klokka 9 i morgen, så kanskje vi rekker å spise frokost sammen eller noe sånt før han drar. Og så ser jeg jo Mikkel på hva vi gjør utover dagen. Han har ikke sovnet enda, men han ligger i senga si og slapper av. Sånn som han alltid gjør før han skal sove. Så nå skal jeg sette meg og redigere vloggen. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Klokka er snart 7. Guro har avsluttet vloggen. Så jeg gjør det samme, men først så har Andrea bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og da sier jeg takk for i dag. Det er egentlig litt deilig å avslutte vloggene sånn rundt den tiden her, sånn mellom 7-8 er det vi har blitt ganske ny normal nå, å avslutte vloggen tidlig hvis ikke det skjer noe spesielt. For da har vi liksom kvelden til å tenke på andre ting. Men tusen takk for at dere så på i dag. Ha en kjempefin dag i morgen, og så snakkes vi.